Da kan jeg ønske alle hjertelig velkommen til dag 2 av bibliotekdebatten her under Norsk Litteraturfestival på Lillehammer. Både til dere som sitter i salen her og til dere som følger med på strømmingen. Mitt navn Tone Nysæter og jeg leder av Innlandet Fylkesbibliotek. Og vi arrangerer den debatten i samarbeid med Norsk Bibliotekforening. Og dagens tema det pandemi, klimakrise, hvordan responderer litteraturen? Og til å lede den debatten har vi med oss som alltid vår eminente ordstyrer Vidar Kvalshaug. Før du får ordet, Vidar, så det en liten beskjed fra festivalen, og det at når det over, så tømmer vi en og en rad av gangen, begynner øverst, så alle må sitte til hver rad gått ut. Så da ønsker jeg alle riktig god fornøyelse, og vær så god, Vidar. Og med disse ord som også inneholdt ikke nødutganger, men hvordan vi skal tømme en sal, så vet vi at det pandemidebatt. La meg få introdusere paneldeltagerne. Vi har lengst borte der, så har vi Lars Ove Seljestad, romanforfatter, men også forfatter av både sakprosa og diktsamlinger. Arrangør av Arbeiderlitteraturfestivalen Jernrosa, og selvfølgelig tung på arbeiderlitteratur siden 2005. Espen Stueland også skrevet diktsamlinger, romaner, men sakprosa nevner jeg nå, fordi det det vi skal snakke med deg om først og fremst i dag. Marta Norheim, mangeårig kritiker i NRK, og har skrevet flere bøker om norsk samtidslitteratur. Og det alltid fint å ha Marta med i paneler, fordi hun fanger opp alt, hun husker alt, hun kan alt fra vår tid, sånn at vi slipper å kunne det. Vigdis Hjort, barnebokforfatter selvfølgelig også, men romanforfatter med betydelig suksess. Et politisk menneske med mange opprop og kunstneropprop de siste årene, som vi kanskje kommer tilbake til. Med dette så tar vi en liten runde. Og jeg tenker, nå har vi hatt pandemi i over ett år. Vi har levd annerledes. Og det ikke sånn at vi nå burde ha en litt sånn hyggeligere, koseligere og mer trøstende litteratur, nå som vi har lidd så fælt? En liten rask runde på det. Lars Ove. Ja, vi kan vel ha begge deler, tenker jeg. Jeg vet ikke. Det ble jo skrevet en del pandemilitteratur i starten av pandemien, men det var jo veldig sånn dagboksnotater, i mitt inntrykk. Mm. Og jeg bestemte meg for egen del at jeg kommer ikke til å skrive en linje om pandemien. Men det kan hende at det forandrer seg om 10 år, eller 15 år, eller 5 år, men akkurat i det begynte, og jeg så at veldig mange kastet seg på den bølgen, tenkte jeg, dette skal jeg holde meg vekk fra. Jeg har andre interesser i litteraturen. Espen, trenger vi all denne problematiseringen som litteraturen normalt driver med nå? Skulle vi ikke bare hatt det hyggelig et par år? Det akkurat det vi trenger. Nei, altså vi kan ikke gå inn i en sånn tannlaus tilstand alle mann, bare fordi vi har en pandemi. Vi må kjøre på og skrive den litteraturen som kommer innenfra, og som brenner og er til stede i verden, sånn som verden nå, og sånn som den utvikler seg. Så jeg ikke noe sånn tilhenger av trøstelitteratur. Men hva trøstelitteratur? altså, det mange som synes Samuel Beckett en fantastisk morsom forfatter. Han jo kjent for å være ganske mørk, men den mørke litteraturen har jo mye lyspunkter, og det mye å glede seg over i den også. Marta, du ikke lei av trøbbel både på jobben og i bøkene, holdt det på å si? I høyeste grad. Og jeg tenker jo som Seljestad, ja takk, begge deler. Og jeg kom til å tenke på Kjell Askildsen, som en gang sa en blir ikke særlig lykkelig når en trist, og så blir en ikke særlig lykkelig av å høre på Sosa-marsjer.
Og jeg vet ikke om noen gang blir lykkelig av å høre på Sosa Marshall, men det han mente var nok da at hvis du er litt nede, så blir ikke du nødvendigvis så innmari glad av å lese noe som er fryktelig morsomt. Mm. Da blir du, kan du lett bli litt arg, for de tar liksom ikke tonen. Så det har kanskje noe med å treffe tonen der vi er nå, da. Mm. Og Vigdis, du har jo problematisert veldig en del mor- og datterforhold for oss de siste par årene. Men nå kommer det vel noe koselig fra din hånd, gjør det ikke det? Nei, jeg tenker for at den det litteraturen også kan, at i hvert fall jeg opplever det med at når jeg ser formulert noe jeg aner uklart i meg selv, så kjennes det ut som både en lindring og en forløsning. Mm. Så at hvis forfatterne greier å formulere for eksempel den redselen som veldig mange har for fremtiden og sånn, på en måte som gjør, så vil det i seg selv være, tror jeg, på en måte lindrende og forløsende og mobiliserende. Mm. Vi skal komme tilbake til nåtiden og hva som skjer, hva som kommer til å skje, men Espen Stueland, om to uker så kommer du med en ny bok. Pandemiarkivene er titelen på den boka. Hva er det slags bok? Ja, altså først må jeg si at den kommer jo dessverre ikke om to uker, men den er utsatt til høsten. Nei, det er en bok som rett og slett handler da om pandemilitteratur. De siste 300 årene. Det er jo utrolig svært arkiv det er snakk om. Og absolutt ikke bare skjønnlitteratur, men mye medisin og lovtekster oppi dette også. Sånn som vi har fått et innblikk i nå, at når et samfunn skal håndtere en pandemi, så er det veldig mange forskjellige samfunnsområder som er involvert. Og det er jo noe av det som har vært utrolig fantastisk med å oppdage den pandemilitteraturen, at den går i dialog med samtida si. Mye mer enn jeg var klar over. Jeg skrev først et kapittel til en bok som kom i 2009, som heter Gjennom kjøttet, om pestlitteratur. Og da var det the usual suspects, Camus og Thomas Mann og Daniel Defoe. Og det kapitlet ble heldigvis ikke med i Gjennom kjøttet, men jeg leste opp igjen i fjor, og så hvor utrolig annerledes jeg leser den litteraturen med pandemien i mente. Så det var, man får litt sånn sjokk noen ganger når man ser sine gamle lesninger, og det gjaldt veldig med akkurat den typen litteratur. Da. Ja, ta oss 300 år tilbake, da. Hvordan så fortellingene om pandemi ut da? Altså pandemilitteraturen startet jo 600 år før vår tidsregning med Hippokrates, og så har man jo Tukidides general og historiker som beskriver pesten i Aten under Peloponnesekrigen. Og han legger jo mye av malen for hvordan den litteraturen har blitt seende ut etterpå. Men det er et veldig stort tema, det er veldig vanskelig å koke det ned til å beskrive noen få bøker sånn, på den måten, synes jeg. Men det jeg har lyst til å si, det er at når vi tenker på pestlitteratur og pandemilitteratur, så er det er egentlig det er et hovedskille mellom to forskjellige typer som er veldig, veldig forskjellige. Og det ene er på en måte, den er smidd litt over den lesten som Thomas Hobbes beskriver når han beskriver naturtilstanden. Hvor det er en alles krig mot alle. Han beskriver en samfunnsoppløsning, egentlig. Institusjonene ryker fordi alle mulige praktiske ting går fløyten, fordi man ikke får, man har ikke mannskap nok, og så videre. Og det er en type litteratur hvor pesten kanskje brukes mest som et litterært bilde på naturtilstand, alles krig mot alle, da, som Thomas Hobbes skriver. Og den har jo egentlig ikke noe sånn medisinsk grunnlag, men den bruker pesten som en overordnet metafor for å
for å lage et plott da, hvor, hvor det en slags borgerkrigslignende tilstand nesten. Går det an å, ja, unnskyld. Ja. Går det an å si noe om hvor lang tid det tok fra en pest var slått ned, eller i hvert fall fått kontroll over, til det kom betydelig litteratur i historisk sammenheng? Ja, det går det an å si mye om. Daniel Defoe skrev jo sin A Journal of a Plague Year i 1722, kom den. Han opplevde da pesten som var i 1665. Da var han 4-5 år gammel. Så hvis jeg regner rett, så skal det da komme en, hvis man ser samme tidsrommet fram i tid om vår pandemi, så skal det komme en pestroman sånn cirka i 2080 eller noe sånt. Så den kanskje da skrevet av en kid som nå veldig opptatt av kohorter og i en sånn type pandemitilstand. Jeg skjønner. Men det går jo det litt... Det kan ta veldig lang tid, men... Går litt raskere nå da, enn det gjorde på det få sin tid med bøker. De gjør jo gjerne det, men kanskje de virkelig gode bøkene trenger en del år på seg da. Det mye å fordøye. Har dere andre lest, hva skal jeg si, pandemi- eller pestlitteratur dette året som har gått? Ja, altså, pesten av Camus, den kom jo som nesten et mirakel på norsk i ny omsetning akkurat i det landet stengte ned. Det jo selvsagt isolert sett en lykke for et forlag. Så jeg var godt i gang med å lese den for å lage et program om den. Det gjorde jeg også. Men det fikk jo, som også Espen sier, det fikk jo en helt ny lesing, en helt ny aktualitet når plutselig pesten kom over oss. Men ellers er det jo dette her med sakprosa, ikke sant? Altså... For at, hva det du trenger? Trenger du fakta og dagsrevyen og tall? Og jeg må innrømme, hvis jeg våkner tidlig på morgenen, så er det første jeg gjør å slå opp på VG og se hvor mange som smittet i Norge og i Oslo. Det er blitt et slags fast morgenrituale, og jeg vet ikke om andre har det på den måten, men det tar det tid å vende seg av med, tror jeg. Jeg kommer til å våkne og slå opp på VG også når dette er slutt. Men Krastev var en... Han kom i fjor høst. Nei, hva blir det? Ja, han kom i hvert fall veldig tidlig. Og har nettopp noen sånne tanker om hva gjør dette med oss. Og det var veldig trøstefullt, for at han sier sånne ting som at hvis du tenker at du skal stenge landegrensene, så er ikke det det samme som å stenge landegrensene av andre grunner, men det liksom en rasjonell grunn akkurat her og nå som gjør akkurat det. Og han veldig opptatt av at det noen ting vi må gjøre nå, men så må vi huske at men vi gjør det egentlig bare akkurat nå, og så må vi tilbake igjen. Og hvis vi ikke huske at vi skal tilbake igjen, da er vi ute og kjører. Og det er sånne små, snedige ting som kan komme veldig raskt på banen. Når det gjelder skjønnlitteratur, så tror jeg også at den trenger lengre tid, for den skal gjøre noen andre ting. Altså, fakta får vi gjennom andre kanaler enn skjønnlitteraturen, og da må skjønnlitteraturen gjøre noe annet enn sakprosaen og avisene og debattene kan. Lars-Ove? Ja, nei, jeg satt og tenkte på noe når du snakket i sted, dette Daniel Defoe-perspektivet, altså tidsbegrepet her. Og jeg tenker, altså den minst interessante pandemilitteraturen, det vil være den som vi som sitter her skriver. Vi som allerede er i privilegierte talesituasjoner, sant, og som er vant til å sitte på heimakontor. Vi har ikke kunnet reise utenlands og skrive, det er en del begrensninger på livene våre, men vi er allerede i en veldig privilegiert situasjon i forhold til veldig mange andre. Det som blir interessant, det er når de ikke privilegierte kommer fram, hvis de klarer å komme fram, enten ikke privilegierte i den forstand at de er sosialt, økonomisk, på andre måter, ikke har den taleposisjonen, eller at de har vært nær på svært alvorlige sykdomstilfeller i nærområdet sitt og nær familie og sånn. Jeg kjenner jo ingen som har vært syke. Sant? Altså, det angår meg nesten ikke. Og så tenker jeg på
disse barna, ungdommene som vokser opp nå, de får vi heller ikke vite i dag hva deres erfaringer under pandemien. Altså, du 10 år gammel, så det over mer enn 15% av livet ditt har vært i pandemitilstand. Sant? Det noen enorme erfaringer som de gjennomgår, som berører på en helt annen måte enn oss. Der tror jeg det kan komme kjempespennende ting i årene som kommer, men det tar kanskje 10 eller 20 eller 15, jeg vet ikke. Det har jeg tro på. Det vil være viktig pandemilitteratur. Vigdis, hva slags dommedagsprofetier har du hygget deg med i året som har gått? Hva har du lest? Nej, ja, men jeg har jobbet, altså jeg veldig enig med det Lars Ove sier, altså at jeg har jobbet med mine ting, altså hverdagen min ikke så forskjellig egentlig. Hvis det noe som jeg har merket, så det jeg har en datter som bor i København, og som alene, altså hun skilt da, men har to små barn, og som veldig, veldig glad i sin norske familie, og kunne ikke komme hjem til jul. Med delt omsorg, så kan man jo ikke organisere en sånn karantene og alt det der. Og, sånn, og de har jeg ikke sett på lenge, eller det vil si jeg dro ned i romjula da, men at de ikke kan komme til Norge, og jeg kjemperedd for ikke å kunne komme til sommeren og sånn. Men det jo ingenting i forhold til de som enten mister noen, eller mister arbeidet sitt, eller har kjempedårlig råd, eller sånn. Så det er minor problems, liksom. Mm. Men jeg da så privilegiert, som Lars-Ove sier, at jeg har sittet og jobbet med mine ting. Men alt man leser eller skriver får jo et perspektiv, da. Og i forhold til det Johan sier, så det vel mer det at tross alt så blir man takknemlig for at man har så mye teknologi som kan hjelpe oss, både til at vi kan på en måte være kultur, men også medisin og alt mulig sånt, som man tenker på hvordan det var i gamle dager. Ikke sant? Det en kan lese i den litteraturen som Espen har gravd opp, men det som jeg synes var fascinerende i det du sa, var at det var så mye pandemilitteratur. For at, eller, altså, nå er ikke akkurat dette den nye bibelen min, men han som heter Ivan Krastev, som har skrevet «Framtida er her nå», bare så jeg har lest titelen. Han er bulgarer. Oh, ja, okay. Men han skriver at sånne pandemier, de avfører ikke så grådig mye litteratur, fordi at hvis du dør i en pandemi, så dør du liksom din egen død. Det er ikke noe sånn, det er ikke noe stort over det. Hvis du dør i en krig, da dør du for en sak, da dør du kanskje for noen andre, da offrer du deg. En krig har en begynnelse, en midt og en slutt. Det er lettere å lage en sånn dramaturgi ut av en krig, mens pandemien, han fisler og går, og det er ikke noe med han, og så dokumenterer han det på en litt sånn talende måte, synes jeg, for at spanske syke, eller spansko som det heter på mine trakter, som var en pandemi som gikk på rett etter Første verdenskrig, der døde det mellom 50 og 100 millioner mennesker. Og grunnen til at det er så stor forskjell er jo selvsagt at, som for så vidt nå, vi vet ikke om de døde med det eller av det. Men 50 til 100, allerede 50 er jo temmelig stort tall. Mens i Første verdenskrigen så døde det, rekner jeg med, 17 millioner. Og så sier han at når det gjelder spanske syke, så kom det altså 400 titler på 5 språk. Når det gjaldt Første verdenskrigen, så kom det 80 000 titler på 40 språk. Og jeg har ikke sjekket disse tallene, men de må jo være noenlunde i retning av det rimelige. Og det sier jo noe om hvor utrolig mye mer opptatt vi er av en krise som krig enn en krise som pandemi, og jeg tar jo ikke tenke på hvor mange titler som andre verdenskrigen har avfødt, for da vil jeg tro er veldig mye mer enn når det gjaldt første krigen. Så det er liksom ulike dimensjoner på det som folk skriver
skriver da. Og det jo også veldig ulike reaksjoner som skal komme ut, ikke sant? Altså med en pandemi, altså her full krise i verden, hva kan du gjøre? Jo, gå hjem og se på Netflix, ikke sant? Det liksom så utrolig lite heroisk over det vi ble bedt om å gjøre. Men hvis det en krig, da det liksom kringsatt av fiender, gå inn i din tid, ikke sant? Det krever handling, det krever å ta ansvar, det krever noe helt annet av folk. Så det er veldig ulike typer kriselitteratur som kommer, tror jeg, ut av de ulike katastrofene eller krisene, med bortsett da selvsagt ifra helsepersonal og folk som står liksom midt i det, eller de som blir hardt rammet av det. Da. De vi klapper for. Espen? Ja, noen forfattere klarer jo å kombinere begge deler, sånn som Tukke de da. I Peloponnesekrigen så er jo pesten, det er jo et kapittel, og det er noe av det som gjør at den pesten blir så forferdelig i Aten. Altså det pågår en krig, og likevel, det er ingenting som stanser opp, hverken av kulturliv eller politikk eller noen ting. Alt fungerer, og folk dør. Det er veldig fælt, han beskriver det som, ja, folk blir, de er fra seg av engstelse, og det er veldig grusomt. Begravelsesritualer forsvinner, og så videre. Veldig mye moral, umoral, sånne ting, men og noe av det som gjør den ekstra vanskelig, det er jo at i og med at det er krig rundt i landet, så flykter jo folk inn til byen, og der er det ikke noe sted for dem å bo, og hvis det er det, så bor de veldig trangt, og han beskriver det som en grunn til at det døde mange flere enn det ville gjort ellers. Forstod de smitte? Ja, i en pest så gjør man jo det, men de trodde at de hadde jo forskjellige teorier om hvordan den smitten kom, og de trodde at det kom fra vannet, og det var nok antageligvis rett. Så det førte jo til at det ble andre problemer igjen også. Man turte ikke å drikke vannet, og da er det jo ganske ille ute. Men det jeg skulle si var egentlig at det med sånn dramaturgi, det er klart, altså en krig har jo de konfliktene med kvislinger og moral og umoral, sånn sett, så det er jo veldig dyptgripende konflikter som er fantastiske for litteraturen å gå inn i, men pandemilitteraturen har jo helt klart også en sånn type dramaturgi. Nesten alle pandemibøker har jo pestens begynnelse og pestens slutt. Der har du et veldig definert tidsrom. Og for eksempel hos Camus så har man jo veldig tydelige helter og fiender, og altså det er jo en person der som er journalist i Paris egentlig, og bare tenker på kjæresten sin, lengter seg syk etter kjæresten og planlegger flukt sånn at han kan bryte karantenen. Men Camus var jo opptatt av frihet, så det er jo på mange måter en roman om forskjellige typer frihet, for han opplever seg som ufri fordi han ikke kan dra karantenen, men så får han jo et vendepunkt hvor han oppdager at frihet for meg, det ligger jo i at jeg kan realisere det å gå opp i et fellesskap og bidra i saniteten. Så det er en ny type frihet som man blir veldig opptatt av. Da. Så det er jo det er mange helter og mangel på helter i pandemilitteraturen også, synes jeg. Ja. Vigdis? Nei, jeg bare tenker på at krig på en annen måte er menneskeskapt. Altså selv om det eventuelt er fra en flaggemus eller et viltmarked eller hva det er, så er krig menneskeskapt på en helt annen måte, hvor det er vårt ansvar på en helt annen forstand, og derfor blir oppgjøret også veldig annerledes etter en krig, for det kommer vel helt sikkert noen rapporter som allerede har kommet, men du får ikke noe oppgjør. Du har vel ikke ordet sånn krigsoppgjør. Men så tenkte jeg bare på en ting, fordi vi er her på Lillehammer, og det er jo at i siste bind av trilogien om Kristin Lennartsdatter, så skriver jo Sigrid Undset om
pest. Kristin dør jo av pest, altså på 1300. Og svarte døden? Sånn, ja, 1300-tallet, så ja, da var det det. Ja, det må jo være det da. Ja, det er det. Ja. så vi har på en måte, hun har beskrevet det på en veldig fin måte, hvor det var sånn at de store byllene, altså den der veldig sånn kroppslige følelsen av hvordan det er. Mm. Men hvis du fikk byller, så var du heldig, for da kunne du bli frisk. Fikk du byller, så byllene hadde en oppside. Men hva var det? Men hvis jeg nå ser på dere to på hver sin side her, skjønnlitterære forfatterne, er det sånn at den pandemien fra 2020 til 2021, at den egentlig bare kommer til å fisle litt sånn bort i litteraturen, fordi det ikke er noen tydelige helter eller tydelige fiender her, sånn som en krig har? Nei, hvis det nå CIA og amerikanerne klarer å finne seg en fiende igjen, så blir det jo litteratur ut av det. De er jo på jakt nå og skal jo selvfølgelig få det til plassert på et laboratorium der i Wuhan. Mm. At der er det reelle utspringet, ikke noe flaggermus og ikke noe marked eller noen ting. Det høres vel mer ut som en sånn kriminalhistorie eller en science fiction. Det blir krim i hvert fall ut av det. Ja, det blir en krim ut av det. Men det er jo tatt nye initiativ der nå fra Biden-regjeringen for å gå inn i dette på en ny måte med et retningsarbeid rett og slett, for å prøve å kartlegge. Fordi det ligger jo et sterkt ønske der om å kunne plassere ansvaret i Kina på en mye tydeligere måte, og politisk og militært selvfølgelig. Men dette er jo fremtidsmusikk, vi vet ikke hva resultatet blir ennå. Men det er nettopp en thriller, altså ja. Jakta på utspringet. Jakta på utspringet, hvordan oppstod det, hvem har skyld? Ja. Altså det behovet for å plassere skyld har jo alltid vært der, det var det nok. I den gamle litteraturen også var det nok leiting etter syndebukker, sant? Mm. Hvem var den første, hvordan oppstod dette her, hvem tok det med seg? Da hadde du jo også gjerne den religiøse dimensjonen, altså ja. At det er en gud som straffer. Jeg vet ikke hvordan tok den siden av saken. Nei, han har ikke noen religiøse forklaringer. Og Hippokrates, som er den første medisineren i Vesten, han skriver jo flere bind om pest, og han er også veldig, veldig opptatt av hvor skadelig religion er nettopp i pesttider, fordi folk begynner å tro på stjernetegn og konstellasjoner og omen og alt mulig sånn. Folk blir veldig, veldig overtroiske i pesttider. Så han er opptatt av at medisinere skal være en motvekt til det. Så det er veldig sånn sekulært perspektiv da, hos Vestens første medisiner. Så det er veldig interessant. Jeg vil gjerne holde litt på dette med 2. verdenskrig og oppgjør og refleksjon over de 5 årene som var fra 40 til 45 og litteraturen etter den. Og jeg vet, Vigdis, at du har vært veldig opptatt av blant andre Bertolt Brecht, som jo, kan vi si, skapte sine virkelig store ting rett i kjølvannet av den krigen. Ja, altså det mest skjellsettende var nok erfaringen av 1. verdenskrig, for han var jo legestudent, og han ble stilt over for de verste offrene for den krigen, så det gjorde han til det han selv kalte for en militant pasifist. Og så opplevde han jo, men i likhet med hele den generasjonen hans som opplevde med Picasso, alle ismene med dadaisme, surrealisme, futurisme, alle disse ismene var nye ismenes tid. Mm. Man tenkte at det er samfunnet som har fått til denne, men der har du ansvar som har fått til denne krigen, må brytes helt ned for at noe nytt skal kunne oppstå da. Men så ser han jo selvfølgelig da, kjente krigen på gangen, for å si det sånn. Han ser jo at 2. verdenskrig kommer til å... Så han skriver jo mellomkrigstiden. Hitler er til makten og samtaler med Stalin, så han skriver han 2 setninger. Regjeringene skriver fredsavtaler. Lille mann, skriv testament. Og veldig mange, men veldig mange av stykkene hans handler jo om, hvis jeg skal si det veldig enkelt, dette vet jo han, har jo oversatt han, mye av han, det er jo det at mennesket har en evne til godhet, men slik verden er organisert, kan ikke mennesket leve ut sin godhet. Og det er jo, ja, det er jo, han var jo kommunist. Mm.
Så, men det klart at, at krigen gjorde, både den første verdenskrig var sjelsettende, og når han så at den måtte jo rømme, rømte til Hollywood og så videre. Ja, jeg har snakket masse om Brecht her forleden, så jeg tror de er lei å høre om han nå. Ja. Men ok, 2. verdenskrig har en tydelig fiende, og det er tydelig oppgjør. Nå er vi i en pandemi der vi knapt ser en tydelig fiende. Alle er i samme båt, selv om den båten er veldig ulik lastet. Hva med klima, som også jo er en sånn snikende, langsom affære? Stor, stor krise, men tar vi det innover oss? I litteraturen, har vi virkelig fått den klimalitteraturen vi trenger? Espen, kanskje først? Du er jo de dårlige tidenes budbringer her i dag. Du er jo også frontmann i forfatternes klimaaksjon. Ja, vi har da fått enorme mengder klimalitteratur, har vi ikke det? Det er skrevet veldig mye om det. Det er jo det. Altså, jeg tenker at den mest interessante klimalitteraturen er den som går indirekte til verks. Og da handler litt om, det som jeg også sa innleggingsvis, dette med at jeg trenger ikke gå til skjønnlitteraturen for å få fakta. Og også det at hvis skjønnlitteraturen blir alt for tydelig, altså hvis jeg ser hva det er forfatteren vil at jeg skal tenke, da blir jeg et trassig lite barn som tenker at nei, da blir jeg ikke med på. Og det er jo ikke den beste siden ved meg for så vidt, men jeg tror det er ganske menneskelig. Altså at skjønnlitteraturen står seg best når den er flertydig, når den kommer indirekt inn, når den liksom sniker seg inn på, så å si, bytte bakfra. Og da kan det virke veldig godt. Og da tenker jeg på en roman som for eksempel Velkommen til oss av Eivind Hofstad Evjemo. Det handler om en dame som mistet barnet sitt i en ulykke. Og hun får en blomst på døra, og folk kondolerer og sånn. Og så er det liksom veldig fort over, mens hun selvsagt sørger mye lenger enn de rundt. Og så skjer det next door, bokstavlig talt, at de mister et barn 22. juli. Og da kaller de for sorgadelen, og at hele landet sørger med deg. Og hun er ikke bitter på det, men hun har så lyst til å være med liksom, og sørge. Og hun vet ikke hvordan hun skal gjøre det, og så blir det liksom at hun lager noen rundstykker. Men de enda i frysen hvor hun står der med den rundstykket på sånn og tenker dette er alt for teit, så hun klarer liksom ikke å komme inn på de sørgene, og det synes jeg er veldig bra. Du får ikke vite så mye om denne familien som har mistet barnet sitt på Utøya, men du får vite noe om de som er rundt. Og nå er det samme, skal jeg ta en til, eller? Britt Bilduen, hun har en bok som heter 7 dager i august, og der er det, kanskje mer direkte, det er en kvinne som har mistet barnet sitt, men den handler jo også om klima og flere andre spørsmål, som jo god skjønnlitteratur handler jo om mange ting. Men der har du en mor som sier, altså, rosene visner og blei til sjølros. Og hun er pisse lei av at alle skal liksom ta del i hennes sorg. De aner ikke hva det handler om. Så der har du to veldig ulike tilnærminger til det. Og nettopp der med at du ikke går inn og er liksom dokumentarisk på plass, da tror jeg er en stor styrke for skjønnlitteraturen. En kan si det er svagt fordi at det er ikke noe sånn der nå skal du høre her, men jeg tror likevel det kan være en styrke. Og så tenker jeg litt i forlengingen av det at, men kanskje det er annerledes med poesien, at den kan gå mer direkte på. Og da tenker jeg, altså jeg hørte du snakke om Brecht, og jeg ble jo djupt beveget av det, for at han har sånne fantastiske formuleringer. Men så tenker jeg også nettopp, som jeg nevnte, Kringsatt av fiender, altså det var jo den sangen som på en måte ble sangen for Utøya. Og jeg tenker med 2. verdenskrigen så har du, altså, de brente våre gårder, de drepte våre menn, la våre hjerter hamre det om og om igjen, ikke sant? Det er sånn der, du har den der rytmen, du har det rime, du kan det, du kan ta det fram, du kan bruke det. Og kanskje nettopp den der poesien kan tillate seg å være mer sånn spot on, mens romanen må liksom drive og luske litt mer. Da går det an å problematisere det, altså, men det har nå jeg tenkt.
Men bare si at jeg har presentert noen debutanter, tre debutanter i dag, og to av de, Ida Fjellbråten har skrevet Jerv, og Ingrid Tørresvold har skrevet Hilsen Rutt, og begge disse tar utgangspunkt i en verden som i den ene romanen så er det en psykisk syk jente, eller utviklingshemmet på et eller annet vis, som da plutselig våkner opp og sier institusjonen tømt, og verden er uten mennesker, og dyrehaven hun jobber i, og så videre. Altså det er en sånn veldig dystopisk miljø, hun er liksom alene, alt der. Og så har du i det som heter Hilsen Rutt, så har du en tørkekatastrofe, helt moderne verden med tørkekatastrofe, og branner som folk flytter i haugevis, det er kø på motorveiene, opp mot liksom nord i landet, og vannmangel og så videre, ellers er liksom, ja. Men, og der tenker jeg nok at dette er unge mennesker, at pandemi er en ting, men sammen med klima, liksom, at de ser for seg at den verden, en helt annen grad enn vi som er oppe i årene, ser for seg at verden av i dag, den kommer ikke til å vare lenge, og det kan skje så fort at de, på en måte, det er en del av deres mentalitet. Virker sånn på disse bøkene, altså. Lars Ove, du har jo skrevet en del klassisk arbeiderlitteratur, og ikke minst forhold far-sønn, hvordan rive seg løs, og ta utdannelse, og dra hjemmefra, og bryte med forventninger, og så videre. Men du skriver jo, du bruker jo ofte Odda, som har fått verdensarvstatus på grunn av et verft som står der, et smelteverk. Hvordan møter arbeiderlitteraturen i den grad det finnes en arbeiderlitteratur? Dette er spørsmålet med klima og tørke og dystopiene og i det hele tatt. Nå har ikke jeg oversikt over all arbeiderlitteratur som blir skrevet, men mitt inntrykk det er at det er ikke framtredende der. Og jeg tenker at det er, hvis du skriver fra, i hvert fall det som jeg har vært opptatt av i dette feltet, er å jobbe for å prøve å rydde plass for det jeg anser for å være en underprivilegiert form for litteratur. Altså, stemmer nedant ifra, stemmer utant ifra. Tenk at det prøver å rydde en plass i litteraturen for det jeg anser for å være vår største minoritet. Om ikke det da er majoritet, for en diskuterer det 40% eller 50% arbeiderklasse. Men i hvert fall vår største og mest kulturelt undertrykte minoritet, vil jeg si. Så min jobb ligger der, mitt fokus ligger der. Og der har ikke miljøproblematikken og klimautfordringene stått like sentralt. Og jeg tenker at tilbake til Brecht som vi var, altså først kommer brødet, så kommer moralen. Når du er trygg og du sitter på en måte i beskyttet posisjoner med en stor arv i ryggen og de store haver skjølte litt, så kan du ta inn hele verden og frelse den og bekymre deg for den. Men i det du liksom arbeider, historikken ramler under beina på deg, livsgrunnlaget blir tatt vekk, jeg truer på mange måter, så blir det mye vanskeligere å ta de spørsmålene som egentlig kommer snikende og ligger langt vekk og ligger i fremtiden. Da handler det om her og nå, og en overlevelseskamp i øyeblikket, på mange ulike områder. Nå skal du si at en ting som ikke er tatt inn, det er jo for eksempel den jobben som har vært gjort av den gjenværende bedriften i Odda. Det var jo tre bedrifter opprinnelig. To av de lå i Odda. Den ene gått kunk, den vekke, slettet fra historien og kastet på skraphaugen, og fått UNESCO-status, som du sa. Og den andre, de gjorde et voldsomt miljøarbeid på 1980-tallet. De prøvde for det første å pakke inn gamle synder med slam som inneholdt miljøgifter som bly, kadmium og kvikksølv. Kan du stille spørsmål om måten de gjorde det på? De dekket det til. Men det er mye mindre avsig mot fjorden i dag, og det er et helt annet liv i Hardangerfjorden og Sørfjorden i dag enn det var for 30, 40, 50 år siden. Sånn, når jeg vokste opp, så var det jo nesten ikke tang eller noen ting i fjørekanten i Odda. I dag er det tang og liv og fisk. Vi hadde jo spekkhoggere helt inn i havnebassenget her for et par år tilbake, og folk har observert spekkhoggere langt ute i Sørfjorden, flere plasser. Niser ser jeg nesten hver gang jeg er ute og går tur langs med innre del av Sørfjorden. Fantes ikke før. Skarv finnes det. Altså, det er jo en historie som ikke er fortalt. Spekkhoggere også. Spekkhoggere, ja.
helt inn. Det dokumentert på video i Havnebassenget i Odda. Altså, tenk til det. Altså, det som var hengt ut som verdens mest forurensa fjord, og som vi kjemte oss som hunder for på begynnelsen av 70-tallet. Så noe har skjedd. Mm. Og det har gjort en jobb for det. Og det de har av slam nå, det blir deponert i svære fjellhaller som de bygger flere av hvert eneste år. Så kan du si at det er en miljøforurensing å dumpe stein i havet eller fjorden, for det gjør de. Men det er giftigere det som blir lagret. Så spørs det jo, hva skal vi gjøre med det i fremtiden? Ideen er vel at de kanskje kan klare å utvinne enda mer ut av det med ny teknologi i fremtiden. Så noen forbedringer har det vært, men det er veldig lite omskrevet, og burde kanskje vært skrevet inn i en form for arbeiderlitteratur. For i dag så er de på bedriften som i dag heter Boliden, vi kalte det Sinken, de er veldig stolte av at de har løst en del miljøutfordringer. Og mener at det er grunnen til at de har en eksistensberettigelse, og sier vi lager verdens reneste sink. Altså, da tar vi hele produksjonsprosessen under ett, sant? For det at du bruker også elektrisk strøm fra Tyssedal til å lage det i stedet for kullfyrte kraftverk som du ville gjort i Kina. Altså, det er en helt annen type produksjonsprosess. Men i, når klima skal møte industriarbeidsplasser, så er det er konfliktstoff til minst tre forfatterskap her. Ja, det er det helt sikkert. Det er, og det kommer til å bli mer aktuelt fremover. Helt åpenbart. Altså, nå vil jo, så, nå har du jo den nye storlobbyen, hadde den sagt, NHO og LO på lag, på en måte, som har lagt fram en ny plattform for hvordan de ser for seg industriutvikling i Norge de neste 20, 30, 40 årene. Og de ser jo for seg en voldsom storstilt utbygging av vindkraftverk, for eksempel, for å løse energispørsmål. De ser for seg en full elektrifisering av Nordsjøen. Det er også spørsmål. Er det miljøvennlig? Er det i hele tatt på en måte et klimatiltak når vi tar den gassen vi ville brukt i Nordsjøen, og så sender vi den ned til Tyskland, og så bruker vi den der i stedet for? Altså, det er noe sånn der. Det står også for noen voldsomme utfordringer, for vi er ferdig med å lulle oss inn i en sånn forestilling fasilitert av Bellona og Zero, at vi kan produsere oss ut av miljøkriser. Det kan vi ikke. Vi må kutte i forbruket, vi må gå ned i levestandard, det eneste håpet jeg ser for denne kloden, men det er jo ikke noe artig å skrive bøker om det. Jeg spenner opp med en finger. Vi snakket litt om hva slags plott pandemi er kontra 2. verdenskrig og 1. verdenskrig, men jeg har lyst til å henge meg litt på det. Det er en teoretiker eller en litteraturprofessor borte i USA som har vært veldig opptatt av et begrep som heter langsom vold, som rett og slett handler om at det er vanskelig å lage gode plott av et forløp som strekker seg over veldig, veldig lang tid, sånn som miljøskader og skader på arbeidernes kropper er, fordi veldig mange av yrkesskadene til de som jobber i industrien, det er jo skader som legene ville jo ikke ha noe med det å gjøre på første halvdel av 1900-tallet, for de visste alt for lite om det. Silikose, for eksempel. Man kalte det alt mulig annet enn silikose, og så var det en lege i Porsgrunn som fikk beskjed fra professoren sin på studiene i Oslo om at det er ingen som vet noe om disse yrkesskadene, men sannsynligvis, hvis noen begynner å forske på det, så vil man finne utrolig mye. Man kalte det alt mulig sånn steinlunger og arbeidslunger og tuberkulose og sånn. Det var veldig sånn utforsket felt, og så var det en lege som kartla på Porsgrunns porselensfabrikk hva silikose er for noe. Mm. Så veldig mange av de plottene som ligger innfelt i den typen industriarbeid med steinstøv og asbest og hele pakka, det er jo sånn, det har vært veldig usynliggjort av legestanden lenge, og så ble det jo ikke, og først i 1977 fikk man arbeidsmiljølov, og det gjorde jo, det er veldig interessant å se den loven opp mot arbeiderlitteraturen egentlig, men det er jo en helt annen diskusjon, men altså bare for å illustrere at den miljø
litteraturen og klimalitteraturen, den handler jo om kropper som blir utsatt for vold. De er satt til å gjøre en jobb, og de har ikke noe annet valg, og som du er opptatt av, altså perspektivet nedenfra. Så det er jo ufattelig mange historier der som er overlappende og overgripende, og som handler om hele utviklingen av det norske velferdssamfunnet på 1900-tallet, for eksempel, og hele Norges historie med kraft og hele pakka, altså. Mm. Jeg tenker mer og mer, unnskyld, nå rappet jeg går det her, setning, jeg tenker mer og mer at vi må jo sette noen krimforfattere på dette her, altså, for at det er jo veldig mye sånn der, hvor kommer det fra, hva gjør det med oss, altså, det må gå an å bygge noe sånne spenningsplott, sånn type krimtriller av klimakrisa. Mm. Yes. Jeg tenkte bare på i forlengelse av det Lars-Ove og Johan sier, at Rudolf Nilsen skriver jo om det i det diktet som heter Vise om Kina-barna, om Lulang som sitter og spinner fra morgen til kveld disse silkeormene for at de engelske ladies skal gå, liksom, og så lenge de holder på så vil ikke Europa dø. Altså rett og slett som barnearbeidende i Asia, som er enormt aktuelt i forhold til dette med å få forbruket ned, som jo er den eneste løsningen, som jo er helt riktig, men som vi vegrer oss sånn for. Og så er jeg enig med Martha at ansvarsbevisste kriminalforfattere, som jo har et stort publikum, de burde jo nøste i dette, men de hører ikke på hva vi radisene sier. Vi var så vidt innom 22. juli i stad. Til sommeren så er det en 10-årsmarkering. Og Martha, du har vært på radioen i de siste par ukene sammen med dine kolleger, og dere har lest dere gjennom 22. juli-litteraturen og forsøkt å oppsummere hvordan den kom. Kan du hjelpe oss å forstå hvordan det ble litteratur? Ja, du tok munnen litt full der, jeg er redd, fordi at det har jo kommet hundrevis av bøker, bokstavlig talt mer enn 100 bøker, og da alt fra NOU-er og til overlevende og til forskning på Ander Breiviks mor og lesevaner, og så er det politiet, og så er det forskningen, og så er det mediene, sånn at det er en enorm litteratur på dette her. Og som typisk er, så har jo skjønnlitteraturen kommet litt etter hvert, og den er mye mindre. Og det jeg tenker om det er at det er helt greit. Altså, vi må ikke liksom tenke at det nå har sakprosa liksom rappa alle de gode sakene. Det er jo litt sånn som når fotografiet kom, så tenker jeg, nå er det slutt på oljemaleriet. Nei, det er ikke det. Men det utvikler seg i noen andre retninger og kunne da gjøre noen andre ting. Og jeg tenker det er der vi er nå med skjønnlitteraturen i møte med sånne komplekse kriser som både miljøkriser og 22. juli, som jo er to veldig ulike kriser, men med stor kompleksitet, så kan skjønnlitteraturen nettopp gå inn på en helt annen måte, og det synes jeg at den gjør. Nå kommer det noen nye bøker, men jeg vil tenke at de kommer på en måte utifra denne her 10-årslogikken, at vi deler verden opp i 10 år, fordi at de har et 10-tallssystem. Det er ikke noen andre grunner til at det kommer nå, bortsett fra at det kanskje nå, for skal vi ta en første sånn fot i bakken og oppsummere litt grann, da, sånn at litteraturen reflekterer over reaksjonene på det som skjedde og kritiserer mangel på reaksjoner, for eksempel, og dette med at vi skal prise demokratiet heller enn å adressere det politiske. Altså, nå kommer de diskusjonene der, og det er kanskje passet at de kommer etter 10 år. Mm. Hvor fort kom de første skjønnlitterære nedslagene etter 22. juli?
Altså det aller første kom jo imponerende tidlig, vil jeg si, og det var en antologi som heter Respons 22-7. Den kom samme høsten. Det var initiert, tror jeg, av Norsk Forfattersentrum, altså Erik Ingebrigtsen og en som jeg nå i farten glemmer navnet på, Gunstein Bakke. Og de samlet folk som bare skrev liksom rett ut reaksjoner sånn, i første sjokkbølga. Den er veldig interessant å lese nå. Jeg leser den om igjen til det programmet som du snakker om. Og det er allerede blitt historisk litteratur. Nettopp fordi at de ser liksom på denne enkelthendingen, og de prøver å finne forklaringer på det, prøver å tenke hva slags konsekvenser har det, både på sånn helt sånn kroppslig fysisk nivå og på et ideologisk og politisk nivå. Og dels har de rett og dels har de feil. Det er ikke så interessant om de er sannspådde, men nettopp der med at det er så tett på at de liksom de sprenger alle grenser og tar alle mulige perspektiv, og den er veldig spennende, sånn at nå skal jeg slå meg selv litt på munnen her og si at det har en stor verdi at de skjønnlitterære forfatterne kommer raskt på banen, men da ikke liksom med en roman eller noe sånt, men med den der skjedde det noe. Hvordan skal jeg sette ord på det? Og da er det vel på tide å komme seg tilbake til den skjønnlitterære behandlingen av pandemien. Kanskje vi snakket om en antologi her i stad som allerede er kommet. Vigdis, hvordan tror du det her kommer til å utvikle seg i årene fremover? Kommer du til å beskjeftige deg med pandemispørsmål? Det vet jeg ikke, men jeg er jo alltid interessert i mine egne reaksjoner i møte med ting, og særlig hvis jeg blir overrasket og sånn, og det skjer jo stadig vekk for tiden, at vi reagerer på nye situasjoner, på nye måter, og lærer oss selv å kjenne på nytt, så det vet jeg ikke, men jeg kan, at jeg gjør det eksplisitt, kan jeg ikke tenke meg, fordi det krever for mye research, og det er, jeg er veldig forskjellig fra en kriminalforfatter da, i forhold til sånn sett. Men hvis jeg skal bare si noe som er egentlig mer sånn kulturpolitisk da, så tenker jeg på at det stedet som forfatteren, den skjønnlitterære forfatteren er, altså det er han eller hun har ikke noe mandat, er ikke ansatt noe sted, skal ikke gjenvelges, har ikke noen sjef, er enn så lenge med de gode ordningene vi har i Norge, ikke engang avhengig av markedet, enn så lenge. Og at det kan komme noe spennende fra det frie stedet, en av de få frie yrkene som finnes igjen, når liksom universitetsprofessorene er på en måte mye mer satt under administrasjon og så videre, det har jeg veldig trua på. Så hvis vi skal få det tankevekkende og refleksjonsrike skjønnlitteraturen som vi ønsker for å kunne behandle dette på en måte som når ut til folk, så må vi bevare våre litterære ordninger, rett og slett. Så det er en veldig god investering at vi satser på det, hvis vi skal få det vi ønsker oss. Der kom den første politiske appellen også, det var jo litt fint. Jeg tenkte kanskje den skulle komme fra deg, seriøst da. Du er vant med appell som en litterær form. Jeg vokste opp med appeller. Vokste opp med appeller. Ja, sånn er det. Jeg lærte å tale gjennom 1. mai-talen i Odda, vet du. Så blir det sånn. Nei, hvis du tenker på meg, jeg tror heller ikke at jeg sånn per nå har noe eksplisitt ønske om å skrive pandemilitteratur. Jeg holder fokuset på arbeiderlitteraturen på en måte, og både for min egen del, men prøver jo også å dyrke opp et omland og en arena som synliggjør arbeiderlitteraturen eller sosialt bevisst litteratur skrevet nedant ifra gjennom den festivalen min. Der er forresten en link til 22. juli, fordi at navnet Jernrosa oppstår med 22. juli, fordi at rett etter 22. juli så var det en internasjonal smedfestival i Odda, og der var det en som sa, vi må gjøre noe. Hva kan vi gjøre? Jo, vi er smeder, la oss smi evige jernroser mot terror og krig og for fred og solidaritet. Det ble starten på det monumentet som nå står ved Domkirka i Oslo. Men det ble også starten på et monument som havna i Odda,
som då är världens största handsmidde järnrose, som var en gave från svenska smedföreningen och arbetarnas bildningsförbund i Sverige. Den havna i Odda och den har gett namnet till järnrosa järnrosa politisk litteraturfestival. Så där är länken till 22 juli. Espen, när du är färdig med att utge pandemiarkiven, är det något skönlitterärt som intresserar dig, det du har funnit eller det du har levt i det sista året? Ja, väldigt mycket. Alltså, jag ser så där som jag var lite inne på i stad, så är det väldigt spännande att se hur mycket av den litteraturen som vi har läst, pandemilitteraturen som skönlitteraturen då, som jag läst för med ett blick på, kanske inte har sett vilka linjer de har ut i samhället, in i sin samtidsmedicin, in i lovverk, in i politik, dagsaktuell politik. Det har varit väldigt vanskligt att se det med mindre man liksom går in i det för fullt då. Camus, vi har läst det som ett rent skönlitterärt verk. Thomas Mann, Döden i Venedig, läste det som ett rent skönlitterärt verk. Daniel Defoe och så vidare. Men hvis man går in i det så vill man se att det är enorm konflikt mellan författaren och samtiden. Antagonismer som de får in. Så det, du startade med att spöra om det vi trenger är lite mer sån harmoniserande tröstelitteratur. Den pandemilitteraturen är ju allt annat. Den är antagonistisk eller agonistisk. Det handlar om konflikter. Ja. Men det är klart, alltså, jag syns att det är väldigt spännande att se då, eller att skriva. Jag är också skönlitterär författare, så att skriva en typ av litteratur som är i dialog med ja, juridiska texter och så vidare. Det är väldigt mycket spännande där, så att säga. Då fick vi sluta med det vi startade med. Din historiegranskning, den gläder vi oss till. Och så böcker från de andra, och så gläder vi oss till att höra vad du, Marta, säger om 10 år om pandemilitteratur när du ska uppsummera den. Gå ut av salen på de måtene som är anvist. Det minner oss på att vi fortsatt är i en pandemi. Så ska vi sitta i ro här och si tusen tack till alla som kom och till alla som så på.